Hallo i luken. Hallo. Og velkommen til Jørgen. Og Jarle. Spiller Lucius. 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 Jeg har ikke så mye kjennskap om spillet, annet enn at jeg tror du er sønnen av Satan. Ja, riktig. Jeg har litt mindre kjennskap til spillet. Så vi tar en new game. Vi gjør det. We shall new game all of this. Skal vi se da om dette er toppers. 10 ut av 10, 16 ut av 16, eller 14 ut av 5. 14 av 5, ja. Ja, det er ganske god skala. Ja, det. Da er det spill å ta vare på. Ja, ja, altså jeg har sett noen småklipp av dette på, jeg tror det er PlayStation Access. Huh. Og det, jeg tror du skal lage faen. Ja, men jeg vet riktig. Ikke. Kanskje. Det ser ut som du kan manipulere og sånn i hvert fall. Hmm. Og jeg, siden det står der, ja. Hmm. Yeah. Loading screen var loading. Det var lang loading. Kan tenkes vi skipper det. Who knows? Nå... Herregud, det var loading, altså. Ja, det var lengre enn jeg trodde. Oi, der er jeg, oi. Spikers. Og får vi bakgrunn. Oi. Fikk jeg sånn James Bond-feeling av den skriften? Ja, cold as hell, blir ikke det litt feil. Jeg burde ikke være vant der. Oi. Og det var lyst. Og Mouse 2, jeg vet ikke hva det betyr. Hvorfor står det Mouse 2, da? Står det Mouse 2 for dere som ser på? Det er vel et annet spørsmål. Eller... Skriv i kommentarfeltet. Oi. Er dette oss? Der er det fest inne. Du kan si det her. Festlig. Festlig inne. Festbrusene. Nå kommer han inn. Er det hans fest? It's time to blow out the candles. Remember to make a wish, honey. Oi. Oh, fy faen, det er sånn creepy animasjon, da. Ja. That's my boy. Hvordan blåste han ut det lyset? Æsj, så creepy, ja. Ah, dette er sånn creepy grafikk, sånn der på grensa til dårlig, men bra. Sånn som bare ser sånn fælt ut. Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than 10. Å, 10 er det seneste han skal i senga. Det var sent for en, hvor gammel var han? 12? 10? 11? 10? Jeg husker ikke, jeg følte ikke med. Nei, det er det. Later that evening. Å, ja, for nå skal jeg sikkert lage faen for hun, vet du. Se på hans. Å, hun er sliten. Ja, hun jobber hardt i dag. Hun ser fransk. Oui, oui. Se her. Åh, jeg håper vi skal lage faen for han og hun, mener jeg. Oi. Nå fikk jeg en epilepsi. Det er litt dårlig. Åh, sjekk jeg da på nå. Hver gang jeg spiser eple, jeg har ikke. Eplelepsi, ja. Eplepsi. Sånn grønn epilepsi. Ok. Jaha. Han er dårlig nytt, eller? Er det Satan? My son. Hello, my boy. Nei, jeg kan ikke gjøre noe, så... Oh. Kniv! Oi! Ok, hva er det som skjer nå? Da var han borte, ja. Get ready for bed. Det er bare Mouse 1 igjen. Ok. Nei, men jeg prøver pick-up. Men A, det har ikke en... A er jo den. Kanskje jeg skal gjøre noe her. The longer you keep getting under my feet, the longer this will take me. Jaha. Hvorfor? Pick up the padlock from the table. Ja, hvis du leser, Jørgen. Og du skal låse inne... Søgne. Freezer is not cold enough. Men jeg bare fucker opp. First blood. Vi fikk achievement her. Prestasjon låst opp. Er dette sånn vi må ha 18-årsgrense på greier dette da, kanskje? Hvis du så på dette her og var under 18, så var det litt synd. Ja, ikke gjør det. Nei, bli 18. Ja, bli 18. Ta bli 18. Ta, hei du. Hei du. Hei du. Fordi du ble sånn grisete, fordi du ble annen. Og hun er litt sexy, hun da. Ja, det... Hun ser litt ut som hun der skalla dama i Doctor Strange.
Hun der som har en tendens til å spille litt sånn der... Ja, hun, Tilda Swinton. Ja, som jeg egentlig synes er litt snasen som The White Witch. White Witch? Narnia. Narnia, ja, stemmer det. Da synes jeg hun er ganske så stimmig. Og så er hun morsom i Snowpiercer. Det har jeg ikke sett. Åh, man ser Snowpiercer. Men det jeg mener jeg har sett deg i en eller annen hvor han noe engelstøff. Konstantin. Ja, stemmer. Der er hun ganske snasen. Men tilbake til spillet, vi er Satans sønn, tror jeg. Her, ja. Der er det full. Nevermore, Nevermore. Har du lesebok og de? Jeg referanser til litteratur. Ja, oi. Oi, nå fikk en stær. Han var trøtt, for det var ganske blodskutt over, altså. Han ble bråtrøtt. Det var på meg creepy, den der klokka. Oi, er du kald? Hun ble fort død. Pese. Vi har liksom ikke helt skjønt, er vi i nytid eller gammeltid? Ja, si det. Fordi det er jo et fryserom. Det ser veldig gammeltid. Ja, det er rett og slett at når kom fryserom på banen, holdt jeg på å si. I hvert fall av det kalibret der som kan fryse ned dame på sånn halv kvartid. together, oi, hva er det du sier for noe? This all started years back with the arrival of a new life. Holy shit. Dante Manor was a place filled with darkness. Oh, Dante Manor. And there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. Oh. I should not have become so involved. Nei, det burde ikke. Jeg liker at den snakker i sånne... But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it. Og Heike Pulkinen. Er det et finst spilt? Er dette på en måte litt sånn heia Skandinavia? Antonio. Hibri Bapri. Written by Shiver Games and Bernie Duffy. I should have noticed. Bernie Duffy. Det høres ut som han skulle lage noen sånne der Nerdenes Hevn type film. Lucius. It's the boy. Slashes. Slashes my pee pants. Oi. Lucius. Han sier det. Så gråten syre. Jeg peker, dere der hjemme ser ikke at jeg peker, men dere burde sett det. Ja. Helvete heller, jeg blir bersete. Må følge med der hjemme. Oi. Når vi peker. Oi. Ok. Nå brenner det. Da er det sommeren. Ja, det er jo tydeligvis sommeren her. Hallo. Healer. Lucius. There you are. And here I am. Face to face. It's okay. You can trust me. You know who I am, don't you? Tannfen? Oh, jeg hadde tippet det var han der i... Han andre, vet du, han der i Leprechaun. Leprechaun, ja. Rumpelstiltskin. Jeg så sånn trailer av det i en Leprechaun. Skor han meg, de filmer seg dårlig ut, ass. Jeg har sett... jeg mangler å se de to-tre siste. Jeg må se. Leprechaun in Space er nydelig. Og sumut. Things for the birthday, bare. Se den koselige boka. Og var det en koala bjørn? Oi. En liten mann bjørn. Ok. Ok, det er bare en journal. Shores. Excellent. Yeah, excellent. Mary's cleaning cooler. Mary's... Frozen to death, ja. Ah, I should get the padlock back. Oi, var det første episoden? Det var første dosen. Sånn egentlig. Vi kjører på. Kan du stoppe? Nei? Good! Snakk ferdig med han først. Ja, vi snakker ferdig med han først, og så skal vi ta flashlighten. Hvis jeg får lov. Sånn ja, og så putter du den på penis. Eller er det barneporno? Så gjør vi sånn. Pressing on the batteries, and then pressing B on the batteries, og så... Ah! Hey! Ja, combiner jeg da. Så går jeg ut igjen da. Her er det. Now, Lucius, you need to do a little something. It is important that you are not caught. Ja, men... In the kitchen, you left the lock on the floor. Oh, shit! Oh, oh. You need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it. Otherwise, they will discover you. Ja, det høres logisk ut, det. And believe me, you wouldn't want that to happen. Nei, skal man drepe folk, så burde man gjemme bevisa. Jeg er litt overrasket at det brenner så mye her, jeg. Brenner inn nå.
kommer en sånn flash. Flashlight. Oh. Er dette et perfekt sted å stoppe? Kanskje? Det ser litt sånn ut. Hvis jeg bare får lov å stoppe. Og nå skal jeg ned og... det var en drøm. Det burde jeg skjønt. Sånn sprint left trigger. Det kan vi finne ut hvilken knapp er i neste episode av Jørgen og Jale spiller... Lucius! Lucius! Takk for denne gang. Vær så god.